Och du har kommit till Alexander Livs in i kammar. Namnet mitt Alexander, 14 gammal, jag heter Johan från Jesam, Jesam är från... Eller Jesam är från... Jesam är från... Unna för 5 minuter Oslo och 5 unna Gardermoen. Och på denna kanal så lager jag med vloggste video, vlogg, sminkevideo, klesvideo. Ja, sånne... Det var som helst rundt av gaming-kanaler. Jeg er ikke sånn person som ikke gamer rundt av Sims, men... Ja, i dag så tenkte jeg liten, så det er en spesial video. Fordi vi har nå da 50 abonnenter her på kanalen. Jeg skulle egentlig filme den i løpet av uka, men jeg har ikke fått tid, så jeg må gjøre det nå. Og så er det en fredag. Og denne videoen kommer ut da på... Tirsdag, ja. Så det vet jeg. Men da så skal jeg vise skapet mitt, for jeg tenkte å ha litt spesial, og jeg har fått veldig mye... Jeg har fått veldig mye forespørsmål om jeg kan lage, vise dere min klesproduksjon. Fordi det er mange lurer på det. Og ja, jeg føler at klesproduksjon er så spennende og smiler, så se på kanalen min. Nå har jeg hatt en veldig lang intro, så kan du se igjen. Det er et stort. Jeg har jo byttet øre opp, så det er mer plass i kjapet enn fra kamerommet mitt, men ja. Så jeg skal vise da liksom vesker, da sånn henger vesker, men det kan jeg kanskje vise blogg-ish. Men jeg kan vise vesken min hvor det ligger. Da, vesker, denne er fra Rosa, og denne er fra Litter, og denne er fra H&M. Men disse fire, ja, der har jeg klær i. Men jeg tenkte egentlig tre, de, ikke mest er de tre, der er bare, så den siste der, bare short og sånne undertøy og ull, så det er ikke så spennende. Men, i hvert fall, jeg har, her er den, det første, og her er det da kjoler og, her er det kjoler og jakker. Så tenkte jeg vise mine jakker her i noen videoer her, sånn av vårjakker, sommerjakker og sånn, sånn skjoler, sommerjakker. Og ikke sånne verdenskjoler, sånne pyntasjoler. Så jeg er litt sånn, for det er ikke verden, det er en verdenskjole, så vet jeg ikke hvordan den er. Men, den skjoler, ja, den er veldig fin. Så ja, her kan jeg vise parskjoler min også, her er en parskjole og sånt. Og jakker, men her er det jo todelt, som dere ser. I første delen så har jeg da kjoler. Jeg har også en munkoppe, fordi jeg henger også munkoppe her, fordi ja. Den første kjolen her er fra... Jeg har en sånn kjole, jeg vet ikke. Den her, den er fra Moonson. Jeg kjøpte den på Lillestrøm, den er min aller første ballkjole. Altså, min aller første ballkjole. Og den er fra 6. klasse. Og neste kjole, det er fra en veldig fin kjole som jeg hadde på 7. klasseballet. Og den er fra Lindy forresten, den er veldig fin. Jeg føler at dette er sånn bonettasjon, det er derfor jeg kjøpt den. Men ja, den er sikkert også veldig fin. Så har jeg veldig sånn gala-kjole, som sikkert veldig fint til fine anledninger og sånn. Men det er den jeg bruker av mest. Den er fra, hvilken merke er det? Jeg vet ikke om det er utstående, men det er... Jeg kjøpte den i Sverige, jeg vet ikke hvilken butikk, men det er sånne... Ja, jeg kan bruke det. Jeg tror jeg skal bruke den når jeg bruker den på bursdag, jeg bruker sånne fine anledninger da. Den neste kjole, den kjolen er veldig varm, så den fikk jeg fra kusinen mine, men jeg brukte den på... Julaften, veldig fin skjorte som du burde ikke bruke på sommeren, føler jeg. Og min neste kjole, den er fra Fretex, ja, fordi jeg har blitt veldig glad i Fretex siden siste. Men dette er min ballkjole, den er veldig fin, elsker den. Ja, den er veldig fin, jeg brukte den på ball i år. Og dette er neste kjole, det er sånn der verdenskjole som jeg kan bruke, ja. Jeg bruker en sånn topp noen ganger. Men den er veldig fin, den er fra H&M, ja. I størrelse, hvis jeg skal smake det. Ish, small.
Ikke så pleier for små, vet ikke. Men det er veldig flott. Ja, den er like. Den bruker mest da på sommeren, den er veldig flott på sommeren. Sånn. Det blir sommer, så tenkte jeg litt mer oppe der da. Ja, det er fint. Klesproduksjon, og så har jeg den rosa morgenkoppen fra en marked i Polen. Så, ja, det er veldig mye plass, men ja, i masse skjole og sånn. Her er det da jakkene mine, som er veldig... Ja, her er jakkene mine. Den første som er min absolutt favoritt i det siste, det er denne Stormberg-jakka. Da han fikk på tilbud, den er veldig fikkert hver dag. Heller, jeg bruker egentlig hele uke den jakka, den er veldig fin, den er sånn. Min favorittjakke, det er sånn hårjakke, men jeg føler at jeg kan bruke den også, den er veldig fin, sånn. Veldig lysblå, og det var så lyre og sånt. Så basic, veldig fin. Den er ikke så varm, men den holder nå. Den, også en vinterjakke fra Stormberg. En lilla. Den jeg kjøpte for, den er veldig fin også. Altså, man bygger opp i vinterjakka mi. Hårjakke, det er en fra Big Bang, som er fint, som er veldig fin, sånn bomber jacket, for jeg, ja, den er veldig fint. Så det er ikke så store lommer, så du får ikke plass og du må ha den veste til, men du får ikke ha den så mye i lommene, for eksempel, du får ikke ha den mobilen din. Eller en som er sånn, kan man ha kamera mitt med meg. Det er igjen en hårjakke, som er veldig fin. Fra Reserve. Det er en til vår jakke, den er fra Orsay. Veldig fin. Du kan ha en sånn viktig side på den faktisk, og det er sånn en grå side og sånn der beige-rosa side. Kåpe fra Åe. I små. Siste jakka er sånn denim-jakke fra Gina Trygg på hjemme, fordi de hoppsen dine er så små. Eller vi har sånn oversize, så da ha, og sånn der slitt. Veldig sånn slitt som jeg elsker, og det er veldig fin brukt. Den er veldig mye sommer, så skal man sikkert bruke veldig mye av sommeren også. Bakpå så har vi sånn islem flekk, for det klarte også is på den. Disse mine jakker mine. Det, neste del, det er da jeg bare egentlig henger opp mine favorittplaggene mine, så tenkte jeg, hvorfor disse viser mine favorittplagg? Her, og jeg tenkte bare å vise meg veldig bra, veldig fort. Det er veldig fint å ha inni den her, henger bare mine. Men egentlig min favorittplagg, den fleste min favoritt, og sånn fint. Vet du det som jeg bruker og vil henge da? For eksempel, jeg føler at i den strappen vil jeg ha en hvit t-skjorte. Som er veldig basically hvit t-skjorte, som basically går med. Så har jeg en rosa cardigan fra New York, som merker Amisu. Og så har jeg veldig sånn tunikasjole, men i dag så eller, jeg liker å bruke det sånn en topp og stappe den inn i buksa sånn, og så får du en liten topp. Veldig blekert, hvis du vil bruke. Og så har jeg en nattskjole, jeg skulle egentlig ha to nattskjole der, men den ene er på bass. Så den, eller den tørkna, men så, ja. En nattskjole. Og så har jeg da en strikkegenser fra Håe. Sånn rød, veldig lys, rosa, hvit og begynner, veldig begynnerblå. Og så har jeg en kropp på da hettegenser, som er veldig fint å chille med. Sånn, ikke tippa for den var litt lang, men så tippte den. Fordi jeg ville klippe litt av den. Og så har jeg en veldig tynn hettegenser fra Håe. Ja. Og så har jeg en kari, eller en flisgjense fra Karitra. En basically hvit singlet fra Terra Nova. En basically hvit t-skjorte fra H&M. Det er mine da, de tingene som jeg vil ha i strappen mitt. Neste del da. Og jeg kan si at oppå her så føler jeg at her har jeg først bukser. Nederst her har jeg nattskjoler, skjoler og kjørt. Og litt nederst der er det gensere, og nederst der er t-skjorte, og den er helt nederst der. Der har kommet litt. Må ta morgenkoppen. Det er slutt sånn at vi ikke vil bli litt langt, men det kan man ta her også. Det første ting jeg har, det er da en sånn yoga-bukse fra Cubus i størrelsen ekstra små, som begynner blå. Og så har jeg noen bukser som er arva, de ser, ja,
Den har ut med en dillepa for rumpa. Og så har jeg noen bukser fra Orsay. Så, sånne bukser. De er veldig fine. Jeg kjøper bukser når jeg kjøper bukser mest da på H&M og Cubus også. Ja, den siste buksene da fra. Og så er det Rocket, og så har jeg en del bukser på vask. En svart bukse fra Cubus og en hvit bukse fra House. Neste der så har jeg sånn nattskjort. Og hvis jeg tar første nattskjolen, som er fra Kapal, den er veldig... Jeg liker noen klær Kapal, men jeg liker mest da, ikke barneklærne på da, men voksenklærne. Så kjøper jeg egentlig buksen her, og så har jeg da en pyshirt, en toseshort, og en sånn dyrte. Og så har jeg en shirt, som jeg egentlig må øke mamma, fordi hun egentlig sydde henne selv, så fikk jeg denne. Den er veldig fin, veldig sikkert fin som er, for den er kalt og sånn shirt. Og dette her, faktisk det shirtet her, har brukt tanta mi faktisk. Så det er veldig high waist og veldig fint, så dette er fra tanta mi. Neste ting, det er genstere. Først har jeg sånn liten cardigan, veldig kroppet cardigan. Orsay, som er veldig fint sånn svart og veldig fint til å poppe litt med antrekket. Og så har jeg en hettegenser med glidelås. Sånn her, den er veldig fin. Den er veldig tydelig. Noen genser har jeg sånn her, og så har jeg da fast. Og så har jeg da en genser fra, og veldig stripete, sånn veldig god. Genser og t-genser kjøper også når jeg skal på, det er litt forskjellig, men jeg kjøper det på H&M, Cubus og sånt, og så har jeg selvfølgelig arbeidsklær da. Så, t-skjorter, det jeg kan vise noen. Jeg har for eksempel en fra Berste som er veldig fin, og en dyndig rød, veldig fin. De t-skjorter fra Berste er så gode. Og så har jeg kjøper mye t-skjorter fra H&M, Cubus, Bikbo, Bershka. Bershka finnes ikke i Norge, så det er litt dumt. Men ja. Og så nede er samme gruppe, skikkelig håndkleve. Jeg viser ikke alle t-skjortene mine, men tror, da bruker jeg veldig lang tid. Og neste der er det undertøy og sånt. Så ja. Håper dere likte videoen, ta en stor tommel opp, abonner på kanalen min, og hvis du har noen videotips, så er det på å kommentere under. Og gi meg spesielle, hvis du vil se vlogg, hva vil du se i de vloggene? Fordi dere ser vlogg, hva vil du se i de vloggene? Fordi... Og hvis du vil ha forskjellige videoer, vil du se smittevideoer og sånt, så da... Husk for å være på sosiale medier, ta stor tommel opp selvfølgelig, abonner på kanalen min, og da snakkes vi i neste video. Og jeg håper du likte 50 spesialen min. Snakkes vi i neste video. Bye!